Hei alle sammen, og velkommen til en ny episode med World of Tanks med Jan. Denne gangen så skal vi følge Petter fra NASA. Han kjører en av de nye 9-5 light tanksene, nemlig en amerikansk T-37. T-37 er egentlig ganske stor, sluggish light tank. Den er ikke så veldig mobil, hvis vi sammenligner med andre typer light tanker. Fordeler. Det er en... Ja, hva skal jeg si? Han er ganske precis. Veldig accurate. Han har veldig høy penetration, hvis han har, T-91-gunnen. Det vil si at den kommer nok til å penetrere... Disse er level 7, hvis den skyter korrekt. HP-messig så har den 680 HP, som er ja, relativt høyt for en Tier 6 light tank. Men nok teknisk, la oss se hvordan Petter gjør det. Se, nå spoler det litt her. Når spoler så har den jo veldig fart. Ned med farta. Der rakk vi ikke å se det. Vi hadde en, eller Petter sitt lag hadde en Lux som egentlig var ikke bare litt i ordo, men forsvant inn i midten. Ser på pila jeg peker hvor han døde, han var der. Ikke så veldig lurt. Hvis vi ser på fordelingen så er det på laget her. Mens Petter ser den 12-10. Som han setter i brand. Det vil si det var den 12-10. Det er dessverre litt rar fordeling på laget her. Vi ser det er en J-Panther og en Tiger 1 som holder ener og toer flanken. Mens resten av laget er på siden til Petter her. At Petter er her sammen med... Oi, der var det incident med en Cromwell. Ja, Petter spiller veldig aggressivt her, noe som er egentlig veldig lurt når du er en light tank, så ikke står og spotter. Og kommer seg bak. Oi, jeg har Cromwellen igjen. Skal vi se, der er nok den VK'en. Ferdig. Der ja. Det står en Crusader oppe her. Et skudd på den. Er han ferdig. Veldig, veldig bra push av laget til Petter. Nå som absolutt alle nesten er på denne siden, så er det veldig viktig faktisk å pushe hardt på, for... Oi, der gikk Cromwellen. En Tiger P. Han, Petter kommer seg bak, har satt på auto-aim, så... Han kan bare sirkle han, hvis han ikke stopper... Jo, det er lurt. Tigeren snur seg ikke, så da er det best å stå bak. Som sagt, det er veldig viktig at de pusher på her. Fordi at hvis det andre laget gjør det samme, så blir det en situasjon her når de har tatt han her. Det vi ser er jo at det andre laget er mestpart på midten, bortsett fra en Tiger, som pusher helt øverst. Vet ikke om dere ser det, men dessverre helt oppe i null sammen med artilleriet, så står faktisk T-115 til laget til Petter. Som da er en av ja, heavy tankene som ja, kunne ha gjort noe her. Vi har mistet Tigeren oppi der. Fått en Crusader og en T-25-2 i assistanse på midten. I det Crusaderen går. Ja, der gikk J-Panther nå. Så da er hele flanken tapt og... Bortsett fra en T-25-2, som dessverre gikk der, så er kysten klar mot denne siden. Dette her er jo et attack-defend-kart. Så selv om Petter er i basen til finnen, så hjelper det litt lite, fordi...
Det er bare capture i basen til Petter. De driver nå og sviper etter artilleriene. Skal være en FE og en grille et eller annet plass. Du ser SU-en sveiper i hjørnet. Hvis vi ser helt øverst faktisk på kartet, hvis jeg bare setter litt på pause. Ser du på null-linja, så har de her. Så er det faktisk en light. Hva er det de har igjen da? Var det ELC-en eller 5916? Nei, 5916 er spotta der, så det er ELC-en. Som faktisk da driver og herjer opp med artilleriet, en SU og T-150. At han har fått lov å kjøre inn der med i hvert fall de to tank destroyeren og heavy tanken, er ganske utrolig. Det sier litt om de to som står der oppe, og at de står der ennå. Men der har Petter spotta en Black Prince. Der gikk forresten ELC-en. Idet de mista en tiger. Petter blei, han står jo veldig åpent, så han blei spotta av Black Princen. Helt riktig så trekker han seg litt bak. Jeg sa jo innledningsvis at den penetrerer stort sett alle level 7. Men hvis vi scroller inn og ser, så ser vi at Black Princen kjører på skrå. Der er det vel litt rettere. Ja, der traff han nå, eller penetrerte han. Der. Det som var i stad. Oi, der fikk han en tilbake. Da burde han flytte seg, for Black Princen skyter fort han òg. Der, ja. Ble det ikke noen situasjon ut av det. Nå skal det vel gå ganske greit hvis en ser Black Princen herfra. Dessverre så ser det ut som han er bak huset. Skal vi se. Det er han. 59-16 viser han seg. Nei. Det gjør han ikke. Der gikk 59-16, og der tok Black Princen vår Wolverine. Men da rygger han, og da ser vel Petter den. I hvert fall var det nok artilleriet, tenker jeg, som sånn, for det var 400 skade. Og der plutselig så blir styrkene spotta. Petter sladder oppover. I rekker å gi en til tankdestroyeren der. Det er vel en av de nye britiske, tror jeg. Jeg har faktisk ikke spilt de på, eller på lavt. Oi. Kommer. Der er han heldig, og artilleriet dyktig, eller det vil si artilleriet på andre sida. Som faktisk tok akillesen for han. Petter ser jo da at det er en tiger der. Ikke lurt å kjøre head on når på tigeren sine premisser. Skal vi se om han får hjelp av T29 mot den Black Princen. Han står selvfølgelig bak alle huser her. Der, ja. SU-en har våkna. Det er da en tiger som vi vet hvor er. Det er en T25 som antageligvis er borte med basen og artilleriet. Han vil nok mest sannsynligvis møte tigeren nå, som der blir spotta, ja. Vi ser om det var tigeren, eller hva. Det var det. Litt dristig å kjøre fram, men vi ser tigeren har faktisk ikke leita etter han heller. Han har bare stått der. Petter bruker bare det som er riktig å gjøre, og det er å bruke farta si, for å kan ikke stoppe å begynne å trade med en heavy tank. Der ser vi det kom et skudd, og det er mest sannsynligvis T25-en, at den står borte med huset der ennå. Sånn, nå tipper jeg han har mista spotten sin. Det vil si han ikke er spotta lenger. Jeg regner med at han står nå, siden artilleriet skrev 'sorry, mist'. Der, ja. At det var det han sto og venta på. Og der kommer tigeren, og heldigvis så står han andre veien. Blir spotta, men skal vi se, klarer han det? Ja. Oi, oi. Der, ja. Noe.
Her kan gå begge veier. Han tåler ikke ett av tigeren. Tigeren tåler vel to til, tenker jeg. Der, ja. Og der har egentlig tigeren dritt seg ut. Det der har han ikke gun depression til. Veldig bra spilt av Petter egentlig i den situasjonen der han egentlig beholder roen. Der ser vi T25-2'en, og artilleriet blir spotta på vei mot capen. SU'en er på vei inn. Dessverre så ser vi T150'en fremdeles bare står borti kroken der. Han har ikke rørt seg av flekken siden han stilte seg der. Skal vi se nå. Får seg en FE. Jøss, faktisk T150'en som gjorde noe. Når det ikke var nødvendig. Vi ser, ja egentlig skal vi snakke om det på postscreen, et lite øyeblikk. Da var vi her. Petter ble belønna, vi ser han hadde, det sto 2-4 in-game, så han hadde antagelig et blindshot, tenker jeg. 900 i spot. 94 hitprosent, bra skyting altså. Selvfølgelig mastery. Han topper da, hvis jeg ser SU'en har tatt 3, men det var stort sett de siste. Artilleriet har gjort en veldig bra jobb. Det her er litt spesielt, fordi hvis du ser på damagen her, så er det jo SU'en og de som har holdt igjen på slutten, pluss tigeren som antageligvis gjorde litt skade inn i midten. Det er egentlig veldig spesielt, nå er T37 en light tank, det er jo ikke en medium. Og det var jo sånn egentlig Petter fikk lov å holde på der. Han fikk lov å herje med en light tank som om det skulle ha vært en medium. Hvis vi ser bare sånn fort på det andre laget, så er det egentlig 3 spillere de hadde. Og det var jo de 3 som var igjen på slutten. Som egentlig har gjort noe særlig skade. Hvis vi ser på 12-10 som han tok i begynnelsen, så ja, rakk jo ikke han å skyte et skudd engang. Achillesen som han holdt på med har skytt i 7 skudd uten noe, så det er ikke, de har ikke hjelp av laget sitt akkurat. Men bra spilt av Petter. Vel fortjent Ace Tanker badge. Så som jeg sa sist, ønsker du at jeg skal ta commentary på en av dine kamper? Har du en kamp som er merkelige situasjoner, eller rett og slett bare en kongerunde som du ønsker å dele, så er du medlem av Wargamers, så post den på forumet. Er du ikke det, så ikke fortvil. Du kan sende det på e-post til meg, eller bare post den inn på denne eller en av mine andre World of Tanks videoer på YouTube. Så, og helst linke til Wotreplays, så henter jeg den der. Må jo da helst være 9-5 dessverre. Eller 8-11 går også faktisk. Det er litt problematisk med replays imellom. Men håper dere likte episoden, og ha en fin dag videre. Og så ses vi i den neste episoden. Ha det bra.